Etter at du har tatt en brystforstørrelse, så vil du ha varierende grad av smerte. Og det er veldig avhengig av om du har lagt protesen over muskelen eller under muskelen. Har du protesen oppå muskelen, så vil det typisk være melkespreng i 1-2 dager. Har du den under muskelen, så vil det ofte være betydelig mer smerte i de 2-3 første dagene. Og man føler at det er noen som står oppå brystet. Den smerten slipper vanligvis etter 2-3 dager, men du vil fortsatt kjenne ubehag i brystet bare ved å kneppe en knapp eller ta et dørhåndtak de 3 første ukene når protesen er under muskelen.